Kjapp tips når det gjelder ølbrygging og tapping til flasker. Hvis det er som øldrikkere flest, så har du sikkert noen nøgne ølflasker hjemme. Eller kanskje også noen håndbryggeriflasker. Disse etikettene er ganske seie å få av. Jeg tror de bruker et eller annet litt spesielt lim. Her er min framgangsmåte for å få av etikettene, så jeg kan bruke disse flaskene til mitt eget hjembrygg. Første steg er å ta en kjele. Fylle først flaskene med så varmt vann du kan ut fra springen. Sett dem ned i en kjele og ha varmt vann i kjelen. Neste steg er å skrape etiketten av. Det burde gå nå litt lettere, siden etiketten har ligget i varmt vann en god stund. Jeg bruker en kniv. Man kan bruke andre ting. Jeg har lest om stålull eller alt annet som egentlig er skarpt nok. Som du ser, etiketten er passe løs, men det er klart det henger i en masse greier. Vi skraper av det vi kan. Dette er godt og varmt. Dette er godt nok. Når vi nå har gjort det, så er det selvfølgelig masse rester igjen her, men vi bare setter flaska ned igjen. Så gjør vi det samme med alle flaskene. Ok, neste steg er altså, når dette har stått i 10 minutter tid, å bruke en eller annen form for kjemikalie, i og med at etikettene sitter ganske bra. Ved en ren tilfellighet så fant jeg ut at dette produktet her, asfaltrens fra Shell, løsner og fjerner asfalt, olje, veisalt og fett, og nå også nøgne etiketter også. Det fungerer faktisk for meg. Jeg skal ikke begynne meg inn på å forklare det kjemiske her, men det er et eller annet i dette limet som ikke går, som ikke løsner i vann, så det er ikke vannrøslig i hvert fall. Åpenbart ikke noe man ønsker å ha i ølet, så disse flaskene må jeg vaske grundig etterpå. Jeg har lest på nettet at det går an å bruke andre ting. Jeg ser noen anbefaler selv noe som heter skirens. Det er i hvert fall ikke noe som jeg hadde tilgjengelig. Noen bruker white sprit, skulle også nevnt noe matolje og så videre. Dette ser i hvert fall ut til å fungere for meg. Jeg kan vise dere nå hva jeg gjør for å få dette på. Eller for å få det av, egentlig. Jeg tar også denne flasken her. Jeg bruker en skrubb, en svamp. Sprayer på dette middelet, prøver å holde det unna truten, så ikke det kommer noe ned i flasken i hvert fall. En tørr svamp. Gnir dette utover. Den stinker ganske bra, så hvis du har mulighet til å stå ute, så er det nok ikke det dårlig. Dette er tydelig at det løsner i hvert fall dette limet. Det har jeg gjort mange ganger, så det vet jeg fungerer. Som du ser. Det kommer av, det er en del jobb, men det er jo veldig fine flasker. Så jeg føler at det er verdt jobben. Når jeg har kommet så langt, så er det fortsatt rester igjen der. Jeg vil jo ha av dette kjemikaliet. Da bruker jeg bare vanlig oppvaskmiddel. Det løser opp igjen i sin tur. Kjemikaliene virker sånn. Så jeg tar oppvaskmiddel og en vanlig oppvaskbørste. Gi det en skikkelig omgang. Og så skyller jeg det til slutt med veldig varmt og godt vann. Samtidig som jeg bruker oppvaskbørsten en gang til. Det kan hende, hvis det sitter veldig godt, at man må gjøre dette et par ganger før man sårer absolutt alt lim. Men det ser ut som fungerer ganske bra. Det kan ta det litt første gangen. Jeg vil selvfølgelig vaske flaskene enda en gang, og det jeg pleier å gjøre, det er å ta dem i oppvaskmaskinen på det varmeste programmet jeg har. Da er jeg helt sikker på at ingen av disse kjemikaliene roter det til.
Og sånn blir flaska. Jeg vet ikke om det lett å se det på videoen, men her det veldig lite lim igjen. Det kanskje noen sånne fete flekker her og der. Men det absolutt mulig å få den her helt skinner igjen med dette rare middelet asfaltren, som jeg egentlig har strengt tatt brukt dette her til å rengjøre felgen, så... Tja... Helseskadelig. Ja. Men... lykke til!